Feilslått politikk og feil bruk av ressurser, ja, det er noen av de negative reaksjonene fra politiet selv etter at regjeringen i dag annonserte den lenge bebudede gjenåpningen av enda 10 politikontorer. De skal åpne neste år, i tillegg til de 9 som åpnes i år. Lillestrøm, Rakkestad, Karlsøy, Kvinesdal, Levanger, Nesodden, Sør-Odal, Vaksdal, Åseral og Hemsedal, i hvert fall på vinteren, får eget polititjenestested da i 2024. Og Emilie Enger Mehl, justis- og beredskapsminister fra Senterpartiet, hvilket inntrykk gir det at så mange også i selve politiet sier at dette vil de ikke ha? Det er klart at i politiske saker så er vi vant til at det er ulike meninger, men jeg synes jo det har vært en veldig fin dag i dag. Vi har sagt at vi skal etablere 10 nye tjenestesteder, og har fått også veldig mange gode tilbakemeldinger fra de kommunene som får de, og også fra deler av politiet i de nærområdene, som for eksempel her i Rakkestad, hvor jeg står nå. Mm. Ja da, det er også de som er begeistret, men det er vel viktig at justismyndigheter og politi i størst mulig grad spiller på lag, og når mange nå er bekymret for at de kommer til å bruke mer penger på husleie og administrasjon på gjenåpnede kontorer enn på å drive etterforskning, hvilket signal er det? Dette handler om at Senterpartiet og Arbeiderpartiet i regjering mener vi trenger flere politifolk, og vi trenger at de politifolka er til stede og tilgjengelige for folk i hele landet. Så vi vil jo for eksempel at vi skal klare å ansette flere politifolk, og derfor har vi økt opptaket på Politihøgskolen. Men vi mener også at noen av de stedene hvor det er veldig lang reisevei til politiet, eller hvor det kan være kriminalitetsutfordringer som tilsier det, så er det riktig å etablere et nytt tjenestested. Og den mottakelsen som vi har fått i dag, den viser jo også at i for eksempel Rakkestad eller på Skarnes i Sør-Odal, som jeg var på tidligere i dag, eller på Sørumsand i Lillestrøm kommune, så har man over lang tid ønsket seg at politiet kommer nærmere og er mer til stede. Og vi har Men i Trøndelag og Vestland så sier de at de ikke får økt tryggheten fordi de binder opp mer penger da til husleie og andre ting. Det kommer litt an på hvem du spør, og det er jo sånn at politimesterne og politidirektoratet, de har gode og viktige innspill, og de har kommet med sine innspill også i den prosessen vi har hatt nå, fram mot dette. Men så er det også viktig for oss å lytte til folkevalgte ute i Norge. Vi har kjørt en omfattende høringsrunde til alle kommuner, invitert til å komme med syn på hva skal til for mer trygghet og mer forebygging, for eksempel blant barn og unge. Og veldig mange har meldt tilbake at de ønsker seg flere politifolk, så det jobber vi med, for det trengs. Men okay, også at man kan ønske seg nytt tjenestested. Noen steder så gjenåpnes en politistasjon som Høyre la ned under forrige regjering, mens andre steder så er det et helt nytt tjenestested, som for eksempel på Nesodden. Mm. Ja, gjenåpning av Sveinung Stensland, justispolitisk statsperson fra Høyre på Stortinget. Det er jo langt på vei deres reform som her reverseres. Er det nå Høyres politikk å reversere reverseringen dersom dere får makten gjennom 2 år? Vi mener jo politireformen var en suksess, og den må få tid til å virke. Og det en gjør nå er jo å gå tilbake på noe av det, så selvfølgelig med ønsker jo ikke denne utviklingen her. Men vil dere gjøre noe med den hvis dere får makten? Nå må de først få lov til å åpne disse kontorene før vi begynner å legge dem ned igjen. Men det er helt klart, vårt utgangspunkt er at det som politimesterne sier, nemlig at det er ikke kontorer med kort åpningstid på dagtid som binder opp masse politifolk som er veien å gå. Vi har mer tro på den strukturen som vi la til grunn, som ikke bare var Høyre sin opplegg. Det var jo et stort flertall på Stortinget som også inkluderte regjeringspartiet Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet var også med på denne reformen. Så og selvfølgelig, vi står på den politikken vi har ført. Den gikk vi til valg på, og den samsvarer jo med det som både Politiets Fellesforbund, lederen i politiet og en rekke politimestre i dag har tatt ord for. Tydelig. Men det du sier nå er at det kan være aktuelt at de da får bestå dersom det skulle vise seg at det er god politikk? Eller? Jeg er ganske sikker på at vi kommer til å justere dette i tråd med det som politiet i dag peker på som mest fornuftig, nemlig den strukturen som vi allerede har. Men hvordan vet du, Mehl, at dette er det samme som at det blir tryggere?
Nå handler jo dette om at vi trenger politifolk som til stede og har tid til å være der for folk i hverdagen i hele landet. Og politiet gjør et kjempeviktig og godt arbeid også i dag. De har også vært gjennom en krevende tid med kostnadsvekst, med dyrtid, som blant annet bakgrunnen for at regjeringen helt nylig har bevilget 500 millioner kroner ekstra til politiet for å unngå at det går for mye ut over bemanningen. Men jeg har stor tro på at det også er viktig at det er en lokal forankring, at politiet har en tilstedeværelse som er permanent noen flere steder enn det er i dag, sånn at man også har mulighet til å få med seg lokalkunnskap som kan være viktig på en annen måte, og har mulighet til å samarbeide kanskje enda litt bedre med en del av de kommunene som har meldt tilbake til oss at de mener politiet er for langt unna. Og det er et politisk ansvar, derfor har vi tatt en politisk beslutning. Jeg har tro på at politimesterne får løse de oppdragene på best mulig måte, og at vi lytter til dem mer enn til noe som egentlig var et påfunn på Hurdalsplattformen. De ble enige med Arbeiderpartiet om 20 nye plasser, så blir det sendt ut en slags undersøkelse til kommunene. Hvem vil ha et nytt kontor? Og så får noen av dem et nytt kontor. Det er ikke en god måte å styre politiet på. En god måte å styre politiet på er jo å lytte til fagfolkene, lytte til de ansatte. Og dette er poenget med at vi har hatt en utvikling i samfunnet de siste to årene. Det har vi absolutt, men det er en helt annen sikkerhetssituasjon. Og da må det i alle fall være viktig å se på hvordan en organiserer vår viktigste beredskapsmyndighet, som jo faktisk er politiet. Så det er en litt sånn lemfeldig omgang med vår viktigste sivile beredskapsressurs, som er politiet. Det er det som utøver vårt maktmonopol. Og en annen ting er... Før vi kommer dit, så må nesten Mehl få lov til å svare på at hun som justisminister bedriver lemfeldig omgang. Regjeringen har styrket politiet på mange måter det siste året, for politiet har veldig mange viktige oppgaver, og de har et stort press på seg til å løse det samfunnsoppdraget de er satt til. Vi har for eksempel i forbindelse med den russiske invasjonen av Ukraina styrket både politiet og PST for å kunne møte det, for å kunne møte den nye sikkerhetssituasjonen. Det er viktig at vi styrker politiberedskapen og de spesialistmiljøene vi har, for eksempel knyttet til vold og overgrep mot barn eller digital kriminalitet. Men det er også viktig at politiet har nærhet til folk, har lokal forankring, og en bekymring jeg hører mye nå for tiden, det er for eksempel at foreldre, politifolk, kommuner er bekymret for mer rusbruk blant ungdom, mer ungdom som faller utenfor og havner i et russpor. Da er jo politiet sammen med andre aktører i kommunen, for eksempel skolene, helsevesenet, barnevern, kjempeviktig for å kunne komme tidlig inn og forebygge det. Og denne typen tjenestesteder håper jeg kan være med og bidra i det oppdraget. Men nærhet til folk, det er vi helt enige om. Og da er det viktig at vi har politipatruller som er ute døgnet rundt, ikke kontorer som er åpne på dagtid. Vi vet at noen av disse kontorene kommer til å ha åpent noen få timer, noen dager i uka. Trygghet er noe du trenger døgnet rundt, og du trenger et politi som er på pletten døgnet rundt. Og derfor så må vi bruke ressursene på et mest mulig mobilt politi. Et politi som er til stede, ute på veien, mer politifolk i gatene. Derfor så blir dette så feil, og jeg er svært enig med Politiets Fellesforbund, som slakter dette forslaget. Dette er ikke det politiet trenger nå. Det er tvert imot, det er å ta politiet i feil retning. Men nå er det altså bestemt. Vi sier takk til politikerne. Sveinung Stensland, justispolitisk statsperson fra Høyre på Stortinget, og justis- og beredskapsminister Emilie Enger Mehl fra Senterpartiet.